Jordbruk har alltid vært en viktig næring i Norge, og en bonde har tradisjonelt utført et tungt og tidkrevende arbeid. Men overgangen til moderne teknologi som melkerobot og moderne fôringsanlegg har gitt bonden større fleksibilitet, mer effektiv drift og bedre inntjening. Sentralt i utviklingen og produksjon av fôringsanlegg står TKS på Jæren. Plassert midt i Norges matfat har TKS i over 80 år jobbet tett med bøndene for å få til en optimal utvikling tilpasset kundene. Bøndene i Norge har vært utrolig flinke til å ta i bruk nye teknologi, til å benytte seg av det utstyr som gjør at de kan drive på en rasjonell måte med et minimalt behov for folk. TKS FeedRobot-system er et unikt system for både gråfôr og kraftfôr i løsdrift og båsfjøs. Systemet er fleksibelt og takler de fleste fôringstyper, og er svært enkelt i betjening og bruk. Den kan utstyres med kraftfôrtank eller ha kraftfôret direkte i fôringsvogner. Ved automatisk fôring flere ganger i døgnet spiser dyret mer, og resultatet blir at dyret gir mer melk og vokser fortere. Anders Braut Uland tok over familiegården for 5 år siden. Han har bygget ut fjøset og investert i melkerobot og TKS sitt fôringsanlegg. Det som må gjøres med det fôringsanlegget i løpet av dagen er vel egentlig normalt sett så er det bare å fylle matbordet 2 ganger til dagen. Da legger jeg inn i rundballer om morgenen og kvelden, eller at jeg heiser silo om morgenen og kvelden og får det oppi. I tillegg så følger jeg opp og ser litt på mengdene som dyr og får. Hvis det er at det blir mye eller lite til noen, så justerer jeg opp og ned på det. Og ja, det er vel egentlig det som jeg gjør. Det er veldig lite oppfylling likevel som det egentlig kreves. Det er liksom de faste smørintervallene og sånne ting som det er, men likevel så går det. Det gir veldig av seg selv, altså. TKS produserer 2 fôrbongmodeller. En standard og en smal modell. Den smale modellen blir ofte brukt ved ombygging av fjøs fordi den tar langt mindre plass. TKS FeedRobot-system har 3 ulike metoder for mating. Hvis du bare bruker rundballer, så kan du bruke et rundballemagasin. Bøndene som bruker fôr fra både rundballer og silo kan velge mellom et matebord eller en stasjonær blander. På matebordet plasserer du fôr som blir matet direkte i roboten. I en stasjonær blander kan du ha både silo, høy og kraftfôr som blir blandet før det går i feed-roboten. De viktigste fortrinnene for våre produkt, det er fleksibilitet, det er tilpasningsmuligheter, og det er kompetansen rundt det å bruke dem.